Hva faen at vi casha? Ja, samtidig og begge to. Hva er vitten? Hva? Hva i helvete? Jeg skjønner ikke at det går an å... Hvis jeg begynner å spreng på meg, så quitter jeg. Hva er det der? Det har jeg aldri sett. Er det sånn? Å, fy faen, jeg hører. Å, de er oppdaget da. Å, fy faen, hva hvis de kommer bak meg plutselig? Ikke snu deg, det er en alligator bak deg. Nei, nå hører jeg jo ingenting. Jeg trenger faktisk ikke det her i livet mitt, jeg kjenner. Heller hvis jeg har lyst her, men sammen med en mørk plass og... Hva faen er det der? Er det hund? Du kan faktisk pet hund. Ingen ønsker om det. Åh, oh, shit. Åh, oh, fy faen, hva er det? Åh, oh, satan! Åh, oh, satan. Oi, se på kartet ditt. Nei, det kom opp i hjørnet, det er sånn fett mye røde prikker. Åh, oh, fy faen. Oi. Bare gå til objektiven, så blir det bedre. Hva er dette? Currency. Men hvorfor sprenger de allerede? Skal de ikke gå sakte? Å, de sprenger. Jeg treffer meg. De girer når de lukter frykt, vet du. Vent, kan de klatre opp stiga? For da tar jeg faktisk... Ja. Du kan kjøre den bilen der. No mercy, nå. Åh, oh, Gud, hvis jeg dør her nå. Fjern deg. Ok. Vent, jeg må quit. Åh! Oh. Oh. Takk for at jeg trygg. Men hvordan kan du hoppe så jævlig høyt? Det døde er folk som går rundt og lurer på hvorfor de kan høyt hoppe høyt. Ja, de skulle bare vært død. Ja, du ser han fikser det nå, han er vel. Ja, nå er du varm i trøya her. Nei. Bitch! Det er ikke sannsynlig at de skulle gå med hoppsen der i det hele tatt. Jeg har folk... Hva er det der? Der har du godsaken. Hva er det der? Ja, fy faen. Helvete, det er jo hele jævla landsby her. Fired, her er ikke dere inne i landet? Nei, vi... Spillet krasjer for oss begge samtidig. Det er akkurat i det vi har kommet inn. Hva er det for at mange spiller det? Hallo, han sa at det kom til å komme en hel haug. Det er noe... Det er sannsynlig.
har det man kaller stille for stormen. Å, fy faen. Du må dra dit. Nei, ikke sant. Jo, jeg fortsatt ikke. Jo, Emil, gå dit. Emil, du går feil vei. Å nei, han har earpods din, han kan ikke høre oss. Nei. Hva faen er dette? Skyt den der, så får du ammo. Nei, penger. Hva hvis de hører man, ja? Jeg tror du vet hvor det er. Du kan lukte frykta, du. Var det sangen som hyler, eller var det en liten jente i spillet som hyler? Det var ikke sangen. Å, fy faen. Men hva skjer hvis jeg sprang på denne? Du kan skyte der, så får du shit. Plukka det opp. Å, fy faen. Frag out! Oh my god! Det var det. Å, fy faen, å, fy faen, å, fy faen. Det kommer en sånn horde etter han. Hvor er denne greia? Hopp! Ja, gitt! Å, satan, jeg trodde det var denne min. Flyg han en zombie. Dritt din, jeg skal. Ja, du kommer etter deg, parachute. Fordi jeg gikk i zombie, ja. Hvis ikke jeg lander på taket her... Ta og dra mot det der objektivet. Jeg har lyst til å se hvordan det ser ut. Jeg har jo... Det har ikke jeg. Ta bare bilen og kjør den ned. Det er jo en for faen en meka-zombie! Ah, nei, da! Ok. Det der er jo ingen match for deg. Men det er de her ropene deres. Det har vært mye bedre om de bare gått og sagt hva enn som helst om. De bare ser, sagt ja, selv til. Åh, satt! Åh! Skyt det han skyter med. Bare det armen der. Det er weak point. Den er jo for faen sånn en... Å fy faen, å fy faen. See ya! Wouldn't wanna be ya. Det var jo, men det der er jo den mappen vi spilte. Ja. Jeg kan da få sånne raygun, ja. Du er så flink, du skal få raygun. You don't know the grind. Fy faen. Jeg vet ikke hvordan det er nubet. Ny mapper får det, men fy faen, et helvete får det. Nei, jeg vet heller ikke. Hvis vi hopper opp på taken her... Hva er det jeg hører for nå? Åh! Han tok ut og date på deg. Oi, så har de hivet kjøttet av seg selv på deg. Æsj! De river det av, så hiver det på deg. Fy faen, greit, ja. Fy faen, se på han. Så en stor svart neger kommer av til å holde av deg. BNC. Spreng han inn. Åh, nå kommer han. Åh, fy faen. Kanskje hun prøver å kjøre over han da?
Å, satan, kan han slutte å sprenge? Det er faktisk... Ja, jeg kom for å finne en... You can run, but you can't hide. Ja, det er faktisk akkurat det som er opplagerne. Men er det ikke sånn her ekstra spurt-greier på det spillet? Jo, du må få det. Du må dra på den først. Åja, ja. Åja, med speedcaller liksom. Nei, du får tilgang ja. Til alt det der når du... Oi, han tar jo... Eller når du har gjort første objektet. Ok. Faen, da kommer... Fuck. Hva er det lilla greien som er liksom rundt omkring? Det er sånn... Jeg tror det er... Ok. Er det det eller sånn her? Du kan skite for å få vende ting. Ok, men hva er det der? Jævla tom. Oi, hva? Nå flytter han på, så. Little bitch. Men hvordan får han mer ammo? Max ammo. Eller sånn. Å, var det en perk der? Du, var ikke det en perk? Eller? Nei. Never mind. Å, oh, det er en mystery box der inne. Bak deg. Der inne. Min der. Du ser også den beamen som er oppe i lufta. Det er... tordene. Da finner du ut hvor den er henne. Den her er ganske nice egentlig for money grinding. Sånn heter den musikken. Tror du han tar ut den? Sær. Og nå får du leve drømmen. Dette er ikke drømmen. Uskyldige mennesker er drømmen. Oh, shit! Satan. Nei, men han er hard. Han er faen, da. Å, fy faen. Hva faen er det der? Du, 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 du. Skal jeg ta den? Ja. Fy faen, han er jo her! Surprise, bitch! Surprise, motherfucker. Å, se, han sprenger nå. Han er klar for kreftet. Ta på hva armor han hadde. Å, det var helt sykt. Han heter jo Cascade Undying. Så han er jo klar for lykke til. Åh, satan! Hvordan kom han inn der? Andreas, du vet den andre enemyen der, ikke han der, ikke si navnet på dem, men du vet de andre der på Farbase Sea. Mimic? Ja, de... Skulle høre hvert en sånn man har vært oppe mot, det har vært jævlig artig. Å, satan, de er helt jævlig. Ja, faen, han kommer så vel ikke opp dit. Jeg håper ikke det. Det er litt ferdig. Han tar sånn en kule av noe slag, og så kommer han. Oi, akkurat det. What the fuck? Åh, oh, herregud. Hvor er jeg for armor, han? Jeg får mye å droppe, da. Ja, men skal ikke det være et arsenal, eller da? Jo, men du må gjøre objektivet, tror jeg, for faen. Ha ha ha! Fuck, jeg bommet på ham! Så det går fort i reloadet, da. Oh. Oi! Nice progress.